hvis jeg kjøper en Lambo til 3 millioner, så kunne jeg kjøpt eiendom for 15, som hadde betalt meg 1,5 millioner i året. Ja. Ikke sant? Og da kunne jeg kjøpt denne Lamboen etter halvannen år med den eiendommen. Mm. Og sånn fortsetter du hele tiden. Etter det halvannen året, så er det jo sånn en gang til. Impressions episode 29. I dag har vi med oss nok en fantastisk sørlending her, Morten Mosvold. Velkommen til oss. Takk for deg. Du bor på Lund? Nei. Ja, nå bor jeg i byen. Nå bor du i byen. Ja. Og du født i 94? 95. 95, litt yngre enn meg. Men nesten fra samme sted i Kristiansand som meg. Ja. Nydelig å ha en sørlending til her. Du driver som eiendomsinvestor og utvikler, eller? Hva definerer du det som? At du fikser litt på boligene. Jeg har ikke bygget så mye nytt enda, men jeg har pusset opp ganske heftig da. Ja. Jeg kaller meg utvikler da. Ja, utvikler. Du har holdt på med det hvor lenge? 3 år nå, 3-4 måneder. Ja. Ja. Hvor kom på en måte interessen for dette her? Og har du noen utdannelse innenfor dette her, eller hva? Nei, den kom som lyn fra klar himmel. Det var jo ikke... Det var jo 30 år på bachelor min i Trondheim, så skulle jeg investere noen penger, og så var det bare, jeg brydde meg ikke om eiendom før det. Det er ikke, altså det er 4 vegger og tak, det er liksom, ja. det er ikke så spennende, tenkte jeg. Nei. Men så begynte jeg å regne på det da, og sammenlignet litt med hva du kan få til da, når du girer egenkapitalen din, og i forhold til aksjer og obligasjoner og alt mulig annet da. Jo mer jeg regnte på det, så at man kunne få veldig god avkastning. Og da ble det spennende, ikke sant? Ja. Med en gang. Så det er egentlig regnestykket som gjorde det sexy. Ja, det var egentlig bare det. Det høres jo litt tamt ut, men jeg er jo ingeniør da, så, ja. Så jeg er god på tall og regning og sånn. Og så ser jeg bare at det her er veldig bra, og man kan jo nesten skape en evighetsmaskin hvis man... For sånne superdeals. Ja. Ikke sant? Det blir jo nesten som å trylle. Når du begynner å pusse opp, og så bruker du kanskje 500 000, og så stiger det 1,5 millioner. Og så har du skapt 1 million ut av ingenting, det er bare med meg litt lur. Det var det som ble veldig sånn wow i øyeblikk da. Ja. Ja, og etterpå så har jeg ikke angret, har jeg ikke sett meg tilbake på det. Nei. 3 år med det, og du har gått fra 0 til 53 leietagere. Ja. Og er lov til å spørre om du har gått i boligverdi eller eiendomsmasse, eller? Ja, boligverdien er nå 47,7 ja. På de siste takstene. Millioner. Leieinntekten er rett under 4 millioner i året, brutto. Netto, kanskje halvparten, litt mer enn det. Og så har du jo en potensiell prisstigning, og den har vært veldig god i noen år, så får vi se hva som skjer nå da med renta. Ja. Kanskje den flater ut, eller... Raser nedover. Ja, vi får se hva som skjer. Vi får se. Så lenge man betaler rentene sine, så blir det ikke solgt i hvert fall. Tvangssolgt. Nei. Så da er det jo om vi bare holder på det. Ja. Frem til det går bra igjen. Ja. Ja, det blir... Vi hadde en eiendomsmegler her i går, og han mente at Ida Vollenbakke tok for mye møll og strand, og han mente renta måtte ned igjen. Ja, hvis du spør eiendomsmegler, så vil du nok si det. Ja. Ja, de heller nok litt den veien. Ja, de vil ha renta ned. Nei, men det er veldig interessant da. Jeg lov til å spørre hvor mye EK du startet med, og hvor mye EK du sitter på nå. Ja, den var 1,5 når jeg startet. Så jeg har gått ned med litt sånn jobbinntekter, og så har leieinntektene også blitt reinvestert, ikke sant? Så alt har bare gått tilbake til å vokse porteføljen. Men nå er jo egenkapitalen cirka 10 ganger så stor da, sånn 15 millioner, cirka det. Ja, og så... På en måte, jeg holder jo hele tiden på med, stort sett hele tiden på med å pusse opp nye leiligheter, så det er på en måte, da øker jo egenkapitalen for nye takster, og leieinntekten øker når ting blir leid ut og sånn da. Så jeg har jo noen par litt større prosjekter nå da, som fortsatt ikke er bankers da, men ja, det skjer på en måte ting hele tiden. Ja. Stort sett. Men den 10 gangen på 3 år er jo meget pent. Ja, det er jo det. Du er happy med det? Ja, altså... Jeg vil ikke gjøre så mye annerledes, tror jeg. Nei, nei det er bra. Men jeg har gjort noe feil, men det er sånn... Du angrer ikke på det, for du visste jo ikke bedre. Nei, nei. Så lærer du sikkert også. Ja, det er en del.
del av det. Ja. Hvordan, når du begynte å holde på en måte lære dette her, og kjøpte din første leilighet, hvor var den? Rett bak universitetet. Ja. Du er sikkert kjent med Skaugo. Ja. Ja. Det er jo bare en liten gangvei, så er du der, 900 meter bare. Mm. Det var en halvdel av en sånn tomannsbolig da. Ja. Ikke sånn superobjekt, men det virket fornuftig da. Mm. Og så var det jo ikke så veldig skummelt da, for det var jo, du regner på en måte hvor lite kan du ta per rom før du går i minus. Mm. Og det kunne gå ganske mye ned da. Ja. Så på en måte, worst case, den var ikke så gal. Så det var starten. Mm. Jeg overtok, ja, 2 dager for et palmeshus. Det er fint. For da fikk jeg leid ut, ja, til Bacardi. Ja. De skulle stå på stein, så de trengte et sted å bo. Ja, ja, de betaler. De betalte 37.500 for 3 dager på Skaugo. Det er nydelig. Ja, det er nydelig. Men priserne er vel gode der? Da. Ja, jeg tror, jeg vet ikke om du kan regne med det i snitt da. Du kan tenke nei, hva du hadde fått i ditt hus hvis du hadde tatt... Under Palmeshus. Ja, under Palmeshus. Ja. Ja, så det var jo moro da. Ja. Nei, jeg skulle kanskje prøve å leie ut Anfeldsvei 5 i under Palmeshus. Sett oss ned, det er godt. Ja, du måtte sikkert pusse litt opp etterpå. Ja. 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 Ja, du må ha litt damage-penger. Ja, du har forsikring da, i hvert fall gjennom Airbnb, så... Ja. Ja. Nei, interessant da, så begynte du med den, og så på en måte ballet det bare på seg derfra. Ja, det gjorde det. Hvordan, når du kjøper dette, hvordan får du overbevist bankene om at dette her er en grei... Nei, det får du ikke alltid. En grei spekk. De har sagt nei noen ganger. Ja. Men nei, du må være veldig god på å... Du må være veldig systematisk, mm, og så må du ha tenkt gjennom alt det som de kommer til å spørre om helst før du går til det. Så det viser at du har kontroll da. Og så mm, må du være veldig god på å liste opp alle usikre momenter, og hva som kan gå galt, og hva du vil gjøre hvis det inntreffer. Mm. Sånn at de på en måte ser på deg som en sikker kunde da. Mm. Hvis du ikke får leid ut, hva gjør du da? Hvis det blir dyr å pusse opp, hva gjør du da? Mm. Hvis de flytter ut midt i semester, det er vanskelig å få en ny, ikke sant? Mm. Hvis de ikke betaler, hvis de må du kaste, ikke sant? Alle mulige sånne ting da. Mm. Og så selger objekter også da. Mm. Er det nærmere der du skulle leie ut? Kan du putte inn 10 stykker på et kollektiv med 1 bad? Kanskje ikke. Mm. Ikke sant? Så, og så må du ha realistiske estimater da. Kanskje ikke... Hvis du sier at det koster 50 000 å pusse opp et bad, mm, så tar de det ikke veldig seriøst, de bankene. Og så er det jo veldig mange banker, altså jeg har jo pratet med alle bankene i byen, og noen ganger så har det bare vært 1 eller 2 av 10-12 stykker da, som har sagt ja. Ja. Så det, du må på en måte, hvis veldig mange ikke har tråd på det, eller ikke vil gå for prosjektet ditt, så må du ikke tenke at de har rett. Du må ikke ta det personlig. Nei. Det er fort gjort når du får fryktelig mye avslag. Ja. Da må du bare prøve å nøste litt i hva det var de, som gjorde at de ikke sa ja, og så fikse det, og så gå videre til neste. Ja. Ja, nå har jeg glemt spørsmålet, men jeg bare prater. Ja, ja. Nei, det er fint. Det er jo veldig tett på salg, egentlig. Ja, det er jo det. At det er på en måte du, for det er også, jeg husker jeg da jeg jobbet i Aftenbladet i Stavanger, så ja, sa han også, det var jo så mye avvisning, og han bare, det er aldri personlig, så du må aldri tenke liksom at det er personlig, det er bare et numbers game, ja, så du må bare ha flere connections, og så opp med kvaliteten på det du pitcher da, mm, og prøve å tune det du pitcher hele tiden, ja, få feedback og liksom, ja, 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 justere da. Ja, så du sender ikke ut 1 prosjekt til 12 banker på likt, da nei, kan du kanskje gå via, ja, eller sånn, og så kan du heller iterere litt på det. Ja. Prøve å få litt feedback. Ja, rett og slett. Jeg gjør det noen ganger. Ja. Altså, sånn, bare for å teste det. Hvem er beste banken å forholde seg til i byen? Akkurat nå så er det Sparebanken Sør. Shout out til Sparebanken Sør, altså. Ja. Men ja, vi får se. Har du spurt deg for et år siden, så har det vært en annen bank. Ja. For da måtte jeg sagt det. Ja. Men nei, de er veldig gode i. Ja. Føler du at du opparbeider deg troverdighet? Når du kommer med flere objekter nå, når du har på en måte bevist at du håndterer det du har inne. Ja. Og at du får en troverdighet.
Ja, det er en helt annen verden. Ja. Det er jo, altså track record er jo veldig bra uansett hva du gjør. Ja. Det er jo, altså du kan jo, i starten så hadde de så mye mer sånn risikopåslag, og de trodde på en måte ikke helt på tallene, de måtte være veldig mye forsiktig i forhold til det jeg gjorde. Ja. Så du måtte du åpne opp en helt ny verden etter et par prosjekter da. Ja. Når porteføljen begynner å vokse, og du kan ta på deg mer risiko, og så det åpner seg så mye muligheter. Ja. Og hvis ikke du har kapital selv, eller du skal på en måte investere med andre eller sånne ting, så har det så veldig lite å si. Mm. At du har en god plan, og så ingen, altså det er mer enn ingenting da. Mm. Men hvis jeg på en måte nå skal investere med andre, eller hente sånn syndikering, at du bare får penger fra de andre for å kjøpe, og så får de en bit av kaka. Mm. Alt sånn er jo så mye lettere. Ja. Men du må på en måte bare dra det gjennom den der seiestartfasen der. Ja. Og så må du selvfølgelig gå bra da, i starten. Hvis du ikke får det til, så går du enda, da blir det vanskeligere. Da får du en negativ track record. Da får du en negativ. Ja. Ja, det er ingen som vet det da, du må ikke si det. Nei. Men kanskje du må finne noe annet å gjøre da. Ja. Ja. Men det hender jo med å lære det også. Men track record er jo, altså jeg har jo fått folk nå som, det var han siste, han hadde 15 millioner da, og sa, kan jeg investere, kan du kjøpe eiendom for meg liksom, investere sammen, og sånne ting, og det er jo, hadde aldri skjedd i begynnelsen, selv om jeg hadde hatt en fin PowerPoint, eller en visjon. Mm. Så liksom når du er kompetent da, og du viser at du har fått det, så er det så mye muligheter. Ja. Men foreløpig så har jeg valgt å bare, ta egne prosjekter da, og ikke hente inn penger, for det er jo litt mer styr, og du, du har mye å forholde deg til da, de gir kanskje ikke like mye frihet, og så må du ta hensyn til de, helst, og så plutselig trenger de penger om 3 år, og så vil de selge, og så vil ikke du, og sånn, da må kanskje bedre finne partnere da, der 1+1 blir mer enn 2 da, at det får til noe mer enn det, mer enn dobbelt så mye da. Mm. At du får noen sånne type effekter. Ja. Men forløpig så er det veldig deilig å bare ha sitt eget. Ja, helt enig. Ja. Helt enig. Du har sikkert hatt noen muligheter til å gjøre lignende greier. Av og til så er det greit å kunne, ja, nå driver jeg sammen med broderen, altså. Ja. Det vi er 2 da, men at vi ikke har noen andre som på en måte forteller oss for mye hva vi skal holde på med, det er jo av og til greit når du skal gjøre noen ting som ikke alle er enige i. Ja, det er bare du som har sett lyset for det. Ja, altså. Ja, det er jo en annen sak, at folk ikke tror på det vi tror på, for eksempel. Ja. Så, men nei, veldig interessant. Men du, før vi går videre, jeg må si det, jeg har jo sett deg før i dag. Har du? Så vidt. Ja, jeg er på Gimletun. Ja. Det. Ja. Det er stas på Gimletun. Vi er sørlendinger begge 2. Ja. Vi er jo fra nesten samme sted. Mhm. Så jeg husker jo det, for du er jo 6 år eldre enn meg. Ja. Så vi har vært et par ganger på det der stedet der, og så kanskje noe annet, det vet jeg ikke, men jeg husker liksom, du var alltid den der litt kule. Ja, det håper jeg enda. Nei, men det er litt snart sted. Ja, jo, enda også. Men i hvert fall da. Ja, men det setter jeg. Jeg husker ikke helt hva du drev med på den tiden, men det var sikkert noe fancy greier. Ja, jeg har alltid prøvd å drive med litt fancy greier. Nei, det er litt stas det da. Ja. Det er mange som har vært innom på Gimletun da. Ja, det har det. Ja. Det kan vi kalle det et slags springbrett eller fundament. Absolutt. Ja. Der møter du mye forskjellige folk altså. Ja. Men det er jo det som er interessant også, for jeg husker ikke, jeg tror jeg var 17 eller 18 da, når jeg var liksom sånn der ungdomsleder der. Ja. Og da er det sikkert du 12, 13. Ja, det var noe sånt. Ja, så det er sånn der, det er sinnssykt interessant å se på alle disse her som var det, altså, hva de holder på med nå. Ja. Og du har jo ganske mange andre som gjør ganske kule greier. Mm. Jeg vet ikke om du vet med hun der, Astrid Marie Ravnås. Ja, hun er kjent ut. Ja, hun er også fra Gimlekoll. Men hun er jo IT-sjef, eller sånn her IT-security-sjef i oljefondet nå. Ja, stemmer det. Ja, hun er utom. Så det er ganske interessant hvor folk ender opp, eller hvor folk går da. Ja. Men ja. Ok, tilbake til tilbake til saken. Ja. Du kjører jo på Twitter også. 5000 følgere på Twitter. Og tweeter jo relativt... consistency om
eiendom. Ja. Hva var det som fikk deg interessert i Twitter og på en måte begynne da? Nei, problemet er jo at du har jo, jeg har fått en veldig interesse for eiendom da, og jeg snakker jo hull i hodet på de rundt meg. Ja. Så jeg var jo, og så var jeg på ferie alene på Maldivene, og så bare, jeg må jo få utløp for det her. Ja. Og så, jeg hadde Twitter, en sånn anonym konto da, så jeg hadde fulgt en del folk en del år, norske, amerikanske og litt sånn forskjellige da. Mest som eiendom, også litt sånn mindset og andre folk også, men de som hadde vært anonyme lenger da, eller bare ikke Twitter da, det var så utelukkende positivt da, eller de angrer ikke på det, veldig mange av de, egentlig ingen hadde sett det nå. Nei. Så det var mer bare det da, at ok, men hva er det positive da med Twitter? Det er jo, du kan bygge nettverk, du kan få en plattform for å promotere egne ting, du kan bli kjent med investorer, skal ansette noen i fremtiden, så kan jeg nå ut til folk der, jeg kan kanskje finne deals, jeg kan hente kapital, og hva er det negative? Det er jo, det kan jo være deilig å være helt anonym og ikke ha noe slags sånn PR rundt deg, men ja, jeg følte ikke det var så mye nedsiden det. Nei. Du får litt mer søkelys på deg, så jeg kanskje enda mer nøye på å gjøre ting ordentlig nå. Ja. Jeg vil ikke bli tatt for å gjøre noe feil heller. Nei. Så det er kanskje, ja, det er det positive da. Ja. At jeg enda mer nøye på egne ting. Mm. For det er noen eiendomsinvestorer som har gjort noen snarere veier. Ja. Ikke sant? Med godkjenninger og, ja, innimellom kommer noen i avisen med de har ikke rømningsveier og liksom ting på stell da. Nei. Så jeg har kanskje blitt enda mer nøye. Ja. Ja, og så har det jo blitt, nå sitter jeg jo her på grunn av det, ikke sant? Det er ikke dårlig. Nei. Nei, det er ikke dårlig. Nei, det er ikke det. Også sånn som sånn andre investorer da, som vil investere og, ja, det er jo, det har vært veldig bra. Ja. Og så er det deilig å, for det, jeg lærer mye av Twitter om at jeg må tenke meg en gang ekstra om, jeg må formulere mine egne tanker for å få det ut. Så du lærer det også da, du lærer av å lære. Ja. Også altså, på sikt da, hvis nok folk har lyst å se eller lære mine erfaringer, så kan jeg jo selge kurs for eksempel. Det er mange som gjør, jeg har ikke prioritert det foreløpig, men jeg får jo meldinger innimellom da, med folk som har lyst på det. Kan være jeg gjør det. Og så er det jo altså i 2022 da, så er det jo veldig tydelig at det å ha plattformer da innenfor det du driver med, det vet jo du alt om. Det har så stor effekt. Så hvis jeg hadde vært helt anonym og skulle begynne å selge noe eller promotere, altså det går jo ikke. Hvis jeg bare begynner med sånn kun reklame, og må betale for reklame for alt jeg gjør, i stedet for å koble noe som personlig opp mot det, og et kjent fjes og en som de på en måte har følt en stund, ja, så har det så mye å si. Du bygger veldig et brand. Gjør det. Du bygger troverdighet til følgerne dine, og du bygger jo, du bygger veldig mye, så, men du bygger jo et personlig brand til hvem du er, hva du kan, og du inntar jo en sånn her ekspertposisjon, bare gjennom det du gjør. Og det er jo egentlig, det er jo det vi ser også på, vi jobber med masse forskjellige influensere, og noen er kjent for å være kjent, og noen er kjent på grunn av at de har kompetanse, og så har du jo på en måte idrettsutøver og sånn her, som er kjent på grunn av noe de har gjort, og vi ser jo at det er sånn, dette er ikke fasiten for alt, men mange av de som er kjent for å ha gjort noe bra, de har mye mer tyngde når de skal begynne å gjøre ting og gjøre sponsorater og annonser og alt sånn her. Ja. De har mer påvirkning på følgerbasen sin. Ja. Så du har på en måte, vi prøver nesten å kategorisere de flere kategorier, at noen har på en måte tittere. Altså det er noen som gjør veldig mye crazy stuff, som du har, får en del følgere på da. Det er kategoriseret som følgere, men det er mer at de kikker på hva du holder på med. For her er det bare spinnvilt, så her må vi bare følge med på hva som skjer liksom. Mens andre, sånn som deg, som åpenbart lærer folk ting også, du har en helt, du får en mye tettere relasjon og en helt annen, du får en helt annen dynamikk mellom deg og følgerne dine. Så det, jeg er veldig troa på det. Jeg tror jo at det å bare trykke på videre for det, det er en no-brainer altså. Og det å, hvis du tenker at du skal bruke det til noe, som å selge kurs og sånn der, så kan det være en vei. Men jeg tror uansett hvordan du gjør det, og om du velger å ikke bruke det til noe helt konkret, så tror jeg fremdeles det kommer til å ha en stor verdi for deg fremover.
I tillegg så ville jeg ville, hvis jeg var det, så ville jeg ha kikket litt grann på TikTok etter hvert også, for å bare øke, ja, øke eksponeringen. Det er veldig mye enkel og billig attention som ligger på TikTok nå, ja. Og det at du snakker på norsk og er norsk, og at du er veldig relatable. Du er ikke en eller annen fyr som flipper boliger nede i Houston, ja. Og materialene er helt annerledes, og bankene er helt annerledes og sånn. Du er liksom, ja, ja, du er veldig tett på da. Mm. Så jeg tror TikTok kunne vært en interessant sak. Ja. Det hjelper filminga og hjelper. Ja, vi kan i hvert fall. Nei, du, det fikser du selv. Du er self-made her, så. Men jeg kan lære deg opp litt grad. Så ja, vi kan gi deg noen tips altså. Men det tror jeg det er fremdeles et lite vakuum. Du har en som heter Chris Mjøs som driver og prater om flipping. Men ja, han bor i Spania. Jeg vet ikke om du har sett han. Ja, men han har en 70.000 følgere. Men han prater på norsk da. Han er fra Fredrikstad. Ja, han investerer i Spania. Ja, i hovedsak så investerer han og flipper i Spania. Han driver som eiendomsmegler der nede i 20 år, tror jeg, ja. Så det å drive i Norge tror jeg fremdeles det er. Jeg tror ikke jeg har sett noen som gjør dette her helt konkret på TikTok. Kanskje han er formuefyren. Ja, det er kanskje. Men det er i alle fall plass til det. Ja, det er i alle fall plass til det. Ja. Når du driver som eiendomsinvestor, så driver du på en måte som gründer. Kan du nesten kalle det, ja, kan kalle deg gründer. Du driver for deg selv. Har du noen andre i teamet? Nei, jeg har ikke det, ikke eller jeg har jo veldig mange folk under meg som, når jeg pusser opp og sånne ting da. Ja. Det er jo en vanvittig, jeg har et ekstra lark med handymans for alt mulig. Ja. Men jeg har jo ikke noe in-house, og kan være blitt at hvis jeg fortsatt vokser i tempo, så må jeg få inn en forvalter eller noe sånt. Ja. Men det er ikke mye jobb. Altså, sånn en vanlig uke for meg da. Mm. Akkurat nå er jeg litt mellom prosjekter, så det er ikke så mye opphusen akkurat nå. Men bare ren oppfølging av eksisterende bygg. Jeg bruker kanskje ikke mer enn en time eller halvannen om dagen på det. Så hvis jeg nå sier, ok, nå greier jeg ikke kjøpe noe mer, nå skal jeg bare flytte til Bahamas liksom, og bare cash in, så er det veldig lite jobb. Ja. Det som tar mye tid er jo de nye prosjektene. Ja. Utvikling og sånt. Og det liker jeg, det er jo, det er vanskelig å sette vekk den utviklingsbiten, for det er det som er min sånn finesse da. Ja. Det å finne de superdealsene. Hvert nye hus er på en måte en liten bedrift, som du på forhånd vet hva kommer til å generere av inntekter og utgifter. Og alle er litt forskjellige. Og så er det kanskje en av 200 eiendommer som er den, de som jeg liker, og som treffer de kriteriene. Ja. Fordi det som er mål da med hver eiendom egentlig, det er jo det å kunne kjøpe det helst under markedspris, sånn at du allerede før kjøpt den har skapt kapital, ja. Og så at du i tillegg kan gjøre noe lurt med det, grave ut noen kjeller, skape mer areal. Det er viktig å grave litt ut kjellere. Ja. Eller gjøre et bedre områdeløsning, eller pusse opp kjøkken og bad og sånn, litt sånn rimelig da, eller at, i hvert fall at du bruker mye mindre det du får i økt verdi. Og så leie ut, og da har du jo, hvis alt har gått bra, så har du skapt så mye kapital her at du kan ta en del av pengene videre med en gang instedet mer, altså det blir en sånn evighetsmaskin. Og så har du leid ut, så har du fått nye takster, tatt bilder med profffotograf, og så er det ferdig, ikke sant? At du hele tiden kan ta det med deg videre. Ja. Så det er jo, du kan godt kalle det gründervirksomhet, men det er veldig mye mer forutsigbart enn startups. Ja. Ja, den ser jeg. Den ser jeg. Nei, jeg tenkte mer på at du driver på en måte for deg selv, og du må jo være det der, på 3 år fra 0 til 50, 53 leietagere og x antall boliger. Dette her er jo ikke, dette er jo ikke en 8-4 jobb. Det skjønner alle som driver for seg selv. Ja. At dette her er mye tid og krefter som går inn i dette. Ja. Og du må, her må du både være strukturert og motivert, og men trives du? Hvordan på en måte motiverer du deg til å bare kjøre på her? Eller hva er målet ditt? Nei, målet er jo, altså jeg er jo aldri så lykkelig som når jeg har nye store prosjekter og har en stor arbeidsmengde for meg.
Mm. For da går jeg litt på autopilot, og så bare føler jeg, i hvert fall meg personlig da, at livet har litt mening da når du jobber. Ja. Det er gøy med ferie en stund. En stund, ja. Men så begynner det å gå på veggene. Ja, ja, det kjenner jeg veldig. Jeg kjenner veldig til det. Det er deilig noen dager. Ja, så jeg har jo... Vel, spesielt i starten da, når du går fra ikke kun noen ting til å investere så mye penger, egentlig alle pengene mine, så må du bare absorbere så mye som mulig og se på podcaster og google og YouTube liksom, og så snakke med folk, meglere og selger og investorer og alt mulig da, som må bygge opp den kompetansen. Og da tar du ned risikoen. Og hvis ikke det her er interessant i det hele tatt, så kan jeg ikke skjønne hvordan man skal få det til. Men for min del så var det jo på en måte en verdiskapning av det å kunne erstatte. Første huset, da var det jo sånn, da kan du jo... Okay, første huset, da kunne jeg erstatte halve ingeniørlønnen min. Det er ganske kult. Hvis jeg da på en måte lever som en eremitt, så kunne jeg overleve på det. Og så kjøper du en til, og så, ok, det her er en vanlig jobb, det er ganske kult. Nå tjener jeg jo to inntekter. Og så etter hvert så må du begynne å sammenligne med andre ting. Ja. Men det er jo, ja, jeg tror at alle har jo tenkt på eiendom liksom, og det å ha passiv inntekt, ikke sant? Det er et eller annet som bare, det tenner et lys i folk når du hører passiv inntekt. Ja, folk elsker passiv inntekt, vet du. Men det er jo sånn clickbait, nesten. Ja, det er jo nesten et spørsmål i seg selv. Finnes passiv inntekt? For det er jo, er det bare en myte at passiv inntekt eksisterer? Jeg vet en ting som jeg mener er så close som du kommer til passiv inntekt. Kanskje jeg er innom også. Ja. Men det er musikk. Hvis du har, i alle fall hvis du klarer å få en holiday song, julelåt eller noe sånt. Ja. Du får ikke... Hver desember så kicker den inn. Wham, altså. De tjener så mye cash. Det er bare last Christmas. Det er bare, printen bare går i desember igjen. Ja, ja. Det bare tyter ut penger. Og så kjører de på. Så det, bruker de. Kose seg i 11 måneder og se på han igjen med nye inntekter i desember altså. Ja, hvis det er ikke noen sånn påskesang eller noen sånn julesang, så har du dekket hele året. Ja, da, du kommer langt med det altså. Ja. Sommersanger også, du har jo disse her du har jo noen av disse her postkirbygger og disse her også. Hvis du klarer, det er så nærme du kommer passiv inntekter. Men da kan du, altså fader, hvis du sier noe feil, eller hvis du blir kanselert liksom, eller hvis du blir trukket, du er ikke like beskyttet. Nei. Sånn, samt hvis du er influencer på Instagram, og så gjør du noe dumt. Ja. Sånn. Eiendom så er du litt mer sånn, da skal du mye galt hvis staten tar huset ditt. Ja. Ja, du må nesten være russer da. Ja, ikke sant? Hvis du har feil statsborgerskap. Ja, det, da sliter du. Ja, da sliter du med det. Men jeg er enig i det. Du skal mer til. Så, men ja. Men ikke like passivt nok, det er ikke. Du hender jo for noen naboklager, og du har jo vært ung du også en gang. Ja, det hender jo om man gjør noe. Av og til. Vi er unge fortsatt, tenkte jeg. I alle fall, du er i alle fall ung. Ja. Jeg er ganske ung også, men jeg har akkurat fått en kid og greie, så det begynner å dra seg på. Ja. Så det er en stas. Det blir alvor. Ja, nå blir det alvor. Ja. Var det 47 millioner i eiendomsmasse du hadde nå? Ja, stemmer. Hva er målet liksom? Hvor må du før du kjøper deg Lambo? Ja, for det er bare det jeg klarer å se, så lever du jo ok og nøkternt. Ja, jeg gjør det. Og du har ikke flippet helt ut enda. Nei, det er det som er litt av problemet også med eiendom, fordi at hvis du liksom gjør det stort som idrettsstjerne eller influencer eller whatever da, så på en måte så får du så mye cash, og så bare... bruker du det, men min på en måte jobb og passion, da forvalter jeg kapitalen som allerede har bygd opp, så det blir veldig tydelig for meg, hvis jeg casher ut noe av det, og det bremser det veksten da, så jeg har foreløpig så har jeg jo vært bare reinvestert nesten alt, for det blir så, hvis jeg kjøper en Lambo til 3 millioner, så kunne jeg kjøpt eiendom for 15, som hadde betalt meg 1,5 millioner i året. Ja. Ikke sant? Og da kunne jeg kjøpt denne Lamboen etter halvannen år med den eiendommen. Og sånn fortsetter du hele tiden. Etter det halvannen året, så er det jo sånn en gang til. Er det nesten en rus at du blir avhengig av at her må jeg bare reinvestere, på grunn av at det er bare en snøball vi jobber med her? Ja, det er litt det altså. Men nå fikk jeg meg en ganske kul leilighet da, så det har jeg investert i. Og så kan du jo for eksempel... Din egen leilighet?
Ja. Så du kaller det investering også? Ja, for det leier han litt ut når jeg reiser på sommeren og sånn også. Ja. Men, nei, det er ikke investering hvis du bor den hele tiden, det er det ikke. Det er, men du kan, altså jeg kunne, jeg vurderer om jeg skal lease en bil, for da på en måte, da tar jeg ikke av den der utviklingen. Nei. Også, for cashflowen er god hver måned, og det er ikke liksom like begrensende lenger. Nei. Men det kommer nok om ikke så lenge nå. Nå har jeg akkurat fått en sånn der garasjeplass med tak, ja, i byen der. Ja. Så da er det jo, jeg har ikke sett en dyr bil på gata. Nei, nei. I kvadraturen, men ja, det kommer nok noe nå, om ikke så lenge. Ja. Ja. Men hvor, når bikker du 100 mil? Nei, hvis jeg på en måte, hvis jeg ekstrapolerer, det heter når det går utover linært liksom, hvis jeg fortsatt i samme tempo, så er det jo bare gang med to da, eller ja, nå har jeg nesten 50, og så får litt inflasjon og prisvekst på det også. Så da kan du si 3 år, men hvis det blir eksponensielt da, det går jo igjen litt raskere, så bør det kanskje gå før det. Men det er jo gøy med litt rundetall, så det er jo klart, det er jo... Det er en milestone. Ja, det er jo det. Og så er det jo, du trenger alltid å ha noe nytt å jobbe mot, hvis ikke så blir det litt meningsløst. Ja. Så du må på en måte alltid flytte målseile. Eller finne nye. Ja. Nei, jeg tror det er viktig generelt i livet, egentlig alltid ha noe å pushe mot. Ja, må, jeg tror jeg, du blir litt pudding hvis ikke til slutt, altså. Ja, du må finne en ny mening. Ja. Sånn. Hvis jeg hadde sagt, det hadde jo ikke... Hvis jeg hadde hatt et mål for 3 år siden, eller for 2, så hadde jo jeg nådd det, og så hadde... Altså, det funker jo ikke, hva skal du da gjøre? Nei. Du kan ha delmål og milepæler, men du må jo alltid ha noe mer, det samme. Ja. Enig. Ja. Enig. Så i løpet av da, hvis vi bare regner videre på dette her, i løpet av 2040, så har du over 1 milliard i eiendom. 2040, ja, det er jo lenge til. Det synes jeg var litt tamt. Var det tamt? Ja. Han var litt mer aggressiv med mål enn det. Når du kommer opp på en måte store, for nå er det leiligheter og studenter det går i. Ja. Når du beveger deg opp på en måte næringsbygg og sånn der, og på en måte større caser da, ja, er konkurransen tøffere, eller forandrer det, eller er det bare copy-paste med det du holder på med nå? Nei, det er mye tøffere. Ja. Du kan jo ikke, sånn som jeg gjorde i starten spesielt da, plukke sånne enkle små leiligheter rundt forbi, sånne superdeals. Det er nesten ikke mulig. Kanskje hvis du hadde lagd et sånn skikkelig bra team da, med mange folk under der, så hadde du lært de opp akkurat den modellen din. Det kunne du gjort, men sånn som de store investorene gjør da, sånn som 12S'en, han største i Norge da, som har liksom over 100.000 leiligheter. Det de gjør da, de ser mer på sånn befolkningsutvikling, hvor er det folk flytter, hvor er det for lite utleieboliger, og så skal de på en måte porteføljen bli dratt opp av sånne effekter da. De kan ikke gå og pusse opp enkeltbygninger. Nei. For det blir for smått. Så på et eller annet tidspunkt så må du det, men det er det som gjør det litt fint også da, for nye små investorer, det er at de, for de så må de ta sånne små caser, og hvis de vokser, så går de ut av det segmentet igjen. Så i eiendom så har du det er en fordel å være liten da. Det er ikke som at du liksom kjøper en aksje og alle betaler samme prisen og, ikke sant? Og i mange andre business er det, altså sånn, du vil ikke konkurrere mot Apple for å lage en mobil. Nei. Eller ja, konsulentselskap skal du konkurrere mot liksom McKinsey og BCG, eller skal du bare be en Equinor til å pumpe opp olje, ikke sant? Mens i eiendom, så er du liten, så kan du gjøre sånne ting. Og det er derfor det har alltid vært, og jeg vil jo tro det er sånn videre, at du alltid har mye gode penger å tjene på sånne små ting. Hvor lenge kan man, eller hvor stor kan man bli mens man fremdeles er liten? Ja, det går litt på hvor god det er på å skalere på en måte den her... team eller systemet når du plukker opp sånne superdeals. Jeg kunne nok blitt ganske stor hvis jeg outsourcer alt av opppussing. Jeg bare finner, jeg plukker bare dealene, og så har jeg et team som pusser det opp. De gjør sånn og sånn, gjør det og det, søker om bruksendring der. Altså, du kunne jo sikkert tatt mange milliarder eiendom på det. Ja. Men du kan ikke ha sånn som de største i Norge har. Da må du gå på andre teknikker. Ja. Det tror jeg. Men altså,
du har et veldig greit liv hvis det blir et problem. Ja. Det, det har du. Ja. Og for de aller fleste så handler det kanskje om å få en deal eller to, så kan de pensjonere seg 20 år til eller jobbe litt mindre og reise mer eller være med familien. Altså, det er veldig lite som skal til før du kan ha et veldig annerledes liv hvis ja. Du gjør en god deal. Mm. Du kan jo gjøre en god deal, og så er det liksom, har du en deal som er den største dealen da. Mm. Den kjøpte jeg for 10,8 millioner, og hadde egentlig ikke råd til den. Men det gjorde jeg hadde et lån til selger i tillegg til banklånet, så det ble på en måte min egenkapital. Så den kjøpte jeg for 10,8, og så puttet jeg inn en million i opppussing. Og så fikk jeg en ny verdiering på nå er verdiering av 14,5 millioner. Så når jeg putter ned en million da, så har du jo 2,7 millioner du har skapt i verdi bare på 2-3 måneder opppussing. Så økte leieinntekten fra 800 000 til 1,2 millioner, 50% økning. Og det er jo etter utgifter og fradrag rente, så kan jo det, altså det er en kjempegod jobb, bare den ene dealen. Ja. Så ja, det er ikke så mye som skal til før du kan få et helt, helt annet liv. Veldig interessant. Morten, hvor kan folk følge best med på det? Nei, jeg har ikke TikTok enda da. Nei, dessverre. Men det blir TikTok. Ja, vi får se. Men nei, jeg har veldig mye greier på Twitter ja. Om eiendom. Ja. Insta min er for å bli åpen. Men der kommer det ikke så mye om eiendom. Ikke så mye om eiendom enda. Nei. Men det kan være det blir litt mer. Ja. Mest sånn feriebilder sånn som på din Instagram. Ja. Instagram men folk følger den nå. Det er fake på Instagram. Det er bare tull. Det er bare highlights. Ja, det er bare highlights. Det er det. Men på Twitter, på Twitter så, er det mest faglig. Ja, og der heter du Morten Mosvold er vel søkeordet. Så kan du søke på hele navnet mitt, Morten Mosvold Jørgensen. Da lærer du alt om eiendom. Da lærer du alt om eiendom. Og det er foreløpig gratis. Ja, enn så lenge. Enn så lenge. Ja, men det er veldig bra. Morten, tusen takk for at du kom. Takk for at vi kom med. Veldig interessant å prate med deg.